Ok, da er det siste dag før påskeferi. Resten av semesteret, så har vi jo på en måte etter påske, så har vi fire forelesninger igjen. Jeg har i hvert fall tenkt å holde igjen opp på slutten til at vi kan repetere litt og gjøre noen oppgaver på den siste uka. Så det som vi skal gjennom etter påske, det er å... Vi toucha så vidt innom det her med registerbank. Dere har snakket om memory-mapped registeret, men nå skal vi altså lage, memory-mapped registeret i VDL selv, og koble de sammen med den I2C-masteren som jeg har laget. Vi skal få registeret på plass, slik at vi kan få koblet denne masteren til prosessoren. Det er liksom sluttmålet, slik at det blir en, fornuftig enhet å bruke, en fornuftig periferienhet som kan brukes sammen med software. Så akkurat den prototyp-anvendelsen som jeg har vist dere, eller som dere gjør på Oblig 4, det med å ta denne I2C-masteren og putte den ned på kortet og manipulere den med brytere, er jo rimelig ubrukbart til noe praktisk. Den er kun som et stunt for å isolere den blokka og se at den virker alene. Så kanskje kunne vært et trinn man hadde hoppet over, men som vi velger å gjøre. Fordi at det er et triks vi av og til bruker. Å prototype en enhet som vi kanskje er litt usikre på, eller som er ny, i et veldig kontrollert miljø, før den hiver sammen med andre. Så i dag så blir det ikke så mye nytt. Det blir for noen av dere blir kanskje muligheten til å fullføre det dere holder på med. Jeg skal prøve også snakke litt grann om verifikasjon, litt mer sånn generelle former. Så det er egentlig noen sånne forelesninger som jeg også viser for bachelor-emne, fordi de fleste bacheloroppgavene de ender opp med å lage noe, og da må man også teste det man har laget, eller verifisere det man har laget. Så det er liksom generelt, enten man lager hardware, eller software, eller system, eller mekanikk, for den saks skyld. Og så skal vi gå inn og se litt på den selvsjekkende testbenken, for i går så bare fikk dere den, og så poenget var kanskje at noen kom i gang, noen var ikke helt moden for det, men vi går inn og ser litt mer på den. Det ene er kallene til UVM, og det andre er det med den testbenken har en egen prosess som henger og dingler og titter på hva som skjer på SDA og SL, og også gir stimuli tilbake på SDA. Så det er planen, og så da kan vi starte det. Vi må se på, det er en viss fare for at dere har sett den før. Jeg er litt usikker på hvem jeg har vist det for og ikke vist det, for jeg tror ikke det er en litt mer sånn generell, vi har vist noen av figurene, så det får dere bære over med meg på, men sånn er det. Supergenerell modell, vær enig eller uenig. Jeg har veldig sterke tro på den her. Og det vi holder litt på med nå er at vi må... Du kan se på den testen som jeg ber dere om å gjøre nå på denne I2C-masteren. Alene kan være en form for en enhetstest som vi gjør før den møter registerne sine. Den skal jo senere få noen registre på seg som vi skal lage i VDL i en annen modul. Så da er det veldig... bra da å verifisere denne enheten alene før den møter andre moduler, og også da før den senere skal møte software. Så det er liksom flere vi har flere møter foran oss, og for at de skal gå bra, så må vi være sikre på at det vi har laget, altså vi er mye tryggere når vi går inn i møte med andre moduler som vi har laget selv, eller andre har laget, eller i møte med software som andre har laget, eller de selv har laget. De er mye tryggere på at det går bra hvis vi har sikret hvor vi står hen.
Så dette er generelt, ikke, har ikke nødvendigvis med VDL å gjøre. Det kan ha med kretskort å gjøre. Hvis du skal lage et kretskort, så må du sjekke at, må du verifisere, få lodda på komponentene, og så må du koble til spenning, ryker det, mye strøm bruker det, og så må du jobbe deg gjennom alle funksjonene på kortet, og se at dette her, det klokke her, det reset, det blir det for varmt, altså det ting som som det skal være. Så man vil ha et sånn type enhetstest, vil man for eksempel også ha for et kretskort, kanskje før man legger software på det, før man putter på FPGA-kode, så det liksom alt har denne trinnvise oppbyggingen. Det sånn, i hvert fall disse elektronikksystemene må angripes, eller så kommer man ikke i mål. Kanskje selvsagt, kanskje ikke. Ja, den har du kanskje sett før, men det, altså, vi må gjøre enhetsverifikasjon før vi går til andre. Og da kommer det et punkt som heter verifikasjonsplanlegging. Jeg har ikke avkrevd dere noe verifikasjonsplan nå. Her har vi litt mer fokus på å gjøre designet. Vi kan godt diskutere det litt. Og sånn, i det generelle bildet da, så er det ikke slik at en prosjektleder bare spør en prosjektdeltager, har du testet denne I2C-masteren du har laget? Og så svarer vedkommende ja, nei. Han spør, har du laget den testplanen eller verifikasjonsplanen som vi har på, som du må lage? Så du kan ikke, du må planlegge verifikasjon og test, fordi ellers så blir det for lemfeldig og tilfeldig. Du må legge en plan. Og kanskje prøve å, hvis det et prosjekt og noen skal betale for det, så må du også kanskje da estimere hvor mye tid du tenker å bruke på det. Og hvis du har delt opp da, i en del testsituasjoner, testscenarioer, så kan du også rapportere til han og si at nei, nå har jeg sjekket 4 av 10 testcaser, og de ser bra ut. Så da kan han si du sånn, kanskje du ca. 40% ferdig, I don't know, men da får du en slags metrikk på, for det her mye jobb altså, for når designen øker, så er det her mye jobb. Det vanlige er at man deler opp testing i definerte caser-scenarier jeg brukte, altså man setter navn på det, kanskje navn og nummer kan man bruke, man setter kanskje et formål, man skriver hvor mye tid man tenkte å bruke, man sier om dette sånn, kan si sånn funksjonell test som man ofte gjør ved romtemperatur, det jo det vi driver med her, vi gjør hovedsakelig funksjonell test ved romtemperatur, og veldig mye sånn arbeid starter jo der, og så når man har fått ting til å virke her under kontrollerte forhold, så tar man det kanskje mer til et temperaturskap, putter hele dingsen da inn i temperaturskapet, og så sjekker du om du har marginer så det fremdeles virker i temperatur. Men dette må du ha på en måte tenkt på og planlagt at du skal gjøre, og du må selvfølgelig ha utstyr for det. Og så må du også definere oppsettet ditt, hvordan du har tenkt å teste det, hvilke omgivelser, og hvis du ikke begynner å tenke på det her i tide, så, og plutselig bare skal gjøre det, så har du kanskje ikke de tingene du trenger. Så du må på en måte, du må planlegges, kjøpes inn, reserveres, altså hvem vet, hvis det er temperaturskap, liksom på jobben der vi var før, så var det en begrenset ressurs, så måtte du bestille det, at de dagene der, da skal jeg ha temperaturskapet på døgnbasis, fordi jeg skal gjøre de og de testene. Når det blir komplisert, så må vi kanskje ha en tegning av testoppsett, og så ender ting ofte opp som en testsekvens, at du gjør ting etter hverandre, at det blir sånn, gjør sånn, gjør sånn, gjør sånn, gjør sånn, gjør sånn, og så kommer det, og så inni denne sekvensen så kommer det kanskje måle- eller observasjonspunkter, hvor du skal teste at noe er høyt eller lavt, eller en spenning er sånn og sånn, eller at
Det kan jo også være sånn, det kan også være GUI-verifikasjon, altså et webinterface. Alt, så hvis noen lager et webinterface, og skal ha sånne menyer og checkboxer som du skal klikke på, alt kan jo bli feil. Og alt må sjekkes at det virker. Fordi, du sa det tidligere her, altså, hvis det ikke er testet, så er det ofte det ikke virker. Så, sånn er liksom verden når du lager ting. Altså, kanskje selvsagt, men altså, som det meste av dokumenter i ingeniørverdenen, så må du ha litt sånn kontroll på revisjoner. At du lager en initiell testplan, og så har du et møte, og så titter du på den, og så finner du noen svakheter, så legger du til noen tester, eller tar bort noen tester, og så blir den bedre og bedre, men på et eller annet tidspunkt så må du få jobben gjort, og da forholder du deg til en sånn test, den testplanen du da har, som da litt avhengig av firmaet sitt kontrollsystem, kanskje er en slags godkjent versjon. Hvis du kjører et sånt stringent firma, som for eksempel har ISO-godkjenning, så må testplaner være godkjent, akkurat som en del sånn design-dokumenter må være det. Så det var planleggingen, og så har vi gjennomføringen. Når man da har en plan, så er det jo selvsagt, da driver man ikke bare å hånd og simulere for moro skyld, eller måle for moro skyld, ja. Da følger man planen. Det er lov å fikle sånn uoffisielt, men skal det liksom produseres noe resultat med noe hold i, så gjør man det gjennom at man gjennomfører i henhold til planen, og skriver en rapport. Og da registrerer man gjerne datoen, når man gjør det, hvilken UUT, det er altså Unit Under Test, brukes ofte i denne verden her, eller DUT, Device Under Test, litt sånn, kjært barn har mange navn, og da må dette objektet, det som man tester, må ha være sporbart, så man må ha en form for en slags revisjon på det man tester. Og det kan være helt enkelt sånn som at du ser at når jeg lager sånne filer som jeg gir dere, så prøver jeg å unngå å gi dere samme feil, prøver å gi dere en fil to ganger med samme navn. Prøver å ha et sånt løpenummer som stepper opp. Så det er den mest sånn primitive revisjonskontrollen, som man kan ha sånn bare på filnavn. Sånne systemer som Git for eksempel, de kjører jo et mye mer sånn stringent system, med at filene blir sjekket inn og sjekket ut av dette repositoriet. Så der er det et ganske sånn stramt revisjonskontrollsystem. Der er det et reelt revisjonskontrollsystem. Det kan man også ha på disse tingene her, hvis man er moden for det. Og så er det er vanlig å mange tilfeller påkrevet at man også påfører navn på den som gjør testen. I denne lille settingen som dere er nå som studenter, så er det jo vanligvis dere selv som gjør det her. Men i en bacheloroppgavesituasjon så kan det jo være slik at man deler på ting, så noen gjør det, og noen designer, noen tester, noen lager testplan, noen gjør det. Kom litt an på ordet dere, hvilken oppgave dere tar. Og så er det gjerne slik da, at en test enten går bra, eller feiler, eller kanskje noe midt mellom, at noe går bra, og noe går dårlig. Og hvis det er feil, så må feilen registreres. Og da skal ikke vi gjøre det nå i dag, men da kommer man over et sånt annet tema, som er defektregistrering. Har dere vært borte i noen defektregistrering noen gang? Nei, det finnes, liksom spesielt i software-verdenen, så har man jo det her bug-begrepet, så det er liksom å holde styr på feil, er viktig på store ting. For det er nesten ingen store ting, nesten alle store software-systemer, software-pakker, de har til enhver tid titals, hundrevis av feil. Noen minor, noen medium og noen alvorlige. Og det er ofte et vedlikeholdsteam som
som jobber med å rette feil og lage nye. Det kommer gjerne på kjøpet. Men da har man en database. Jeg tror vi skal gå inn i den her nå, men det finnes mange verktøy, og noen, sånne, noen du må betale for, og noen du, noen du er, som er åpne. Det finnes noe som heter, nå blir jeg litt sånn ordblind her. Jeg kan ta det som en sånn etterpå, etterpå prosess. For deres del så tror jeg kanskje jeg bruker Excel, bare sånn tabellarisk Excel kan funke greit, for det er et mindre omfang, så det, sånn, det trenger ikke å skyte spuren med kanoner heller. Men liksom, hvis man finner feil, så er det nyttig å ta vare på det. Å skrive det bak øret, som det heter, det er ikke noen god plan. Eller en gul lapp på skjermen er heller ikke noen god plan. Prøv å skrive ned, og hvis det er flere sammen, så må du i hvert fall samle alle observasjoner av ting som ikke er som de skal, samle de på ett sted. Hva som skjedde, hva som var liksom foranledningen, og så rette den, og prioritere, eventuelt hvis man har mange feil, så må man, vil det ofte være naturlig å prioritere de, ta de alvorligste først. Så når det gjelder selve verifikasjonsplanleggingen og rapporteringen, så har kan si, min erfaring da, er at man bruker Word. Jeg er ikke så, synes ikke disse tingene passer så godt i Word. Så jeg mer over i sånn Excel med lister, for du har jo disse planene, så du kan ta eksempel en test per fane, eller noe sånt noe, og så har du, når du har sekvenser, så har du jo linjer under hverandre, som du kan lage testsekvenser. Det er også for å liksom registrere fakta, og det egner seg godt for Excel. I større sammenhenger så bruker man dedikerte verktøy, så det finnes flere dedikerte verktøy for dette, og et som jeg har vært borte i er noe som heter HP Quality Center, så det er altså et internt verktøy fra Hewlett Packard, HP, som er blitt kommersialisert. Og det var vel, eller det var kanskje ikke sånn, det var et firma som het Mercury, og så ble de kjøpt opp av HP. Men det er altså et webbasert verktøy for testplanlegging og testgjennomføring. Og jeg vet blant annet at en av disse bankene her i Bergen, jeg har en ekskollega som jobber der med verifikasjon av bankwebløsninger. De bruker dette HP Quality Center, mulig HP-navnet har forsvunnet nå, men de bruker dette verktøyet for å verifisere webløsninger. Slik at når man lager et nytt GUI for et lånesystem, altså folk skal kunne bare gå inn på nettet og søke lån, så er det også noe som noen har laget kravspesifikasjonen, noen har laget forslag til design, noen har kodet det, noen har testet det, før det settes i produksjon. For en bank så er det jo ganske sånn mission critical, hvis de plutselig begynner å dele ut lån i ytt og pine, uten at det systemet som de har ment å lage virker og er uten huller. Og derfor så har de da valgt å bruke et profesjonelt testverktøy. Og jeg tror det også det har, i forbindelse med sånne GUI-løsninger, så det å leie folk da, for å sitte og klikke på skjermer, klikke på knapper, på roll-down-menyer, det er ganske dyrt, så det finnes også noen automatiserte verktøy som lager museklikk. Altså det er en automat som opererer GUI-en, på samme måte som en bruker opererer den, for å kunne automatisere disse webtestene, eller så blir jo det sånn webtesting og et webinterface, blir jo veldig manuelt. Der er ikke vi, men dette er en egen bransje. Ja, her står det bacheloroppgave, for det her er vel stjålet fra bacheloroppgavene, men
så anbefaler jeg altså å bruke Word eller Excel, og sånn praktisk gjennomføring kan være at du skriver verifikasjonstestplanen slik at det er plass til resultater. For eksempel da i Excel, da, at du har testen eller testtidene nedover sånn, og så setter du av plass lenger ut til høyre, hvor du kan føre inn resultatene. Der må man finne liksom, lure løsninger for å spare seg arbeid. Det var det. Og så er det verifikasjons- eller testing skal på en måte dekke kravene. Sånn som jeg hadde jo den der initielle skissen her som sier at som lager disse pilene, så testingen er relatert til kravene, enten på dette nivået eller på det overordnede nivået. Og det er også sånn at hvis noe ikke er verifisert, så virker det ikke. Det er jo litt spissformulert, men det er ofte sånn. Det er en viss sannsynlighet for at hvis det er noe du har utelatt å teste, så er det et hull. Jeg vet ikke, jeg har jo et grelt eksempel da, med, har hørt om Boeing-skandalen med de Boeing 737 Max-flyene. Som først var det et fly som krasjet i havet utenfor Malaysia, og så var det et fly som krasjet i bakken i Etiopia, og 300 mennesker omkom. Det er jo i praksis en softwarefeil. Flyene, etter den siste ulykken, så ble flyene satt på bakken, stod på bakken i 2 år, mens de retta feilen, retta ikke noe mekanisk på flyene, retta softwaresystemer, og satt i rettssak-lignende situasjoner, men det ble ingen rettssak, for de betalte ut masse penger til de etterlatte, blant annet en familie her i Bergen, som mistet en datter. Men det var altså et forsøk på å lage et smart, stabiliserende system, som ble for smart, og hvor piloten ikke hadde muligheten, ikke var dårlig opplært rundt det. Det var liksom forsøkt å holde de bak kulissene. Det ligner litt på den der Volkswagen Bosch Gate som var i Tyskland, hvor de juksa med utslippstallene. Det var også softwarefikling for å pynte på utslippstall fra dieselbiler. Der gikk det ikke livene da, heldigvis. Men det var jo også en stor skandale. Men altså, det her er jo en grelt eksempel. Men ytterste konsekvens, så og, om det var testing, kanskje, var det litt vanskelig å gjøre fullskala tester da, av en softwaremekanisme med fly. Men sånn er det. Men her har jeg tenkt at man har, her har jeg listet bare generiske krav nedover sånn, og så har jeg tatt tester bortover her, og så har jeg kan det være slik at en test tester flere krav, og så kan det hende at du har laget, her har jeg laget 4 tester, men likevel så er det ingen av de som klarer å, kan du si, dekke krav 4. Det kan skje. Altså du må, hvis ikke du gjør en slags analyse, en bevisst analyse, så kan det være ting du har hatt som et krav initielt, og som du har forsøkt å designe og forsøkt å realisere og implementere, så kan det være at det glipper. Det er ikke så lett å automatisere det her. Her er det egentlig, du får hjelp av ChatGPT heller. Her er det menneskelig innsikt og analyse av problemet, forsøk på å drille inn i det her, og som kan være med på å finne og få en så god dekning som mulig. Helt 100% blir det aldri. Sånn er det. Hvis ting blir komplisert, så vil noe glippe igjennom, dessverre. Så har vi, det her er bare en liten sånn utklipp av en egentlig en større presentasjon, men vi kan dele verifikasjon inn i flere typer. Så det her er litt sånn stammespråk,
måte, som tilhører denne delen av ingeniørbransjen. Funksjonell verifikasjon, da er det liksom fokus på oppførsel, funksjon, og det i all hovedsak så er det vi holder på med når dere prøver ut ting her nå, så er det er litt sånn, man bruker ofte også begrepet designers test, altså det designeren gjør samtidig med at han lager tingen, det kan vi kalle for designers test. Og den er ofte uformell, kanskje ikke planlagt. Og hvis det er designeren som da er ansvarlig for neste trinn, så må man da ofte kanskje si, ok, nå har jeg drevet med sånn designers test, og den har jeg gjort etter innfallsmetoden, men nå har jeg kanskje på tid å trekke, liksom, lene seg litt tilbake igjen, rydde pulten, sette oss ned og så tenke gjennom, før vi slipper det her, hva skal vi nå gjøre mer formelt? Neste trinn da, er det som jeg var innom i sted, det her med omgivelse, miljøverifikasjon. Det kan være temperatur, spenning, det kan være mekanisk, støt, vibrasjon. Så her kan det være litt avhengig av hva slags produkt det er, så kan det jo være krav relatert til driftsforholdene. Hvor mye skal det tåle når det er i drift? Hvor mye skal det tåle under transport, lagring? Jeg har for eksempel vært med på at vi pakker jo produktene før de skal selges, og da, veldig ofte når du har sånne produkter som er i pakker, så er det en viss sannsynlighet for at de skal falle i bakken, så de blir gjennomført testing. Man pakker inn produkter sånn som man skal skipe det, så slipper man i bakken fra en meter høyde, eller jeg husker ikke hva det var, det er jo avhengig av hvilken klasse det er. Og så ser man at esken holder, pakker det opp, ser at alt inne er i orden, du kan ikke gå i stykker. Tenk på, du kjøper elektronikk, flatskjermer, svære flate esker, de har jo blitt enorme nå. Men hvordan skal man spekke transporten? Altså, man ønsker jo ofte at man skal spekke transportkravene så relaxed som mulig, slik at de kan transporteres av hvilken som helst kjellebedrift. Men det kan hende at da av og til så kommer det brukne flatskjermer, eller ting med knuste hjørner og sånt fram til kunden. Regresjonstest, det er det jeg snakket om som er noe av argumentasjonen for å bruke selvsjekkende testbenker. Det er en test som repeteres for hver iterasjon, og det med en iterasjon, vi må alltid nye begreper, det er jo hvis man har laget det, og så må man gjøre en endring, da får man en iterasjon, en ny revisjon av enheten. Så ja, regresjonstest i seg selv, man kan ha regresjonstest uten at den er automatisert, men da blir den veldig dyr. Da koster den like mye hver gang. Hvis du lager den automatisert, så koster den litt mer å lage første gangen, og så kan den repeteres til en lavere kost. Og hvis man holder på en stund, så kan dette testet bli veldig stort. Så det kan hende at man av og til, hvis man trenger en rask avgjørelse, så ender vi opp med at det blir du som ingeniør som må ta valg og si vi rekker ikke å teste alt, så da tester vi dette før vi slipper den ut. Og så har vi det som vi, noen andre ting som kalles på norsk rettet test, eller brukes vel mer kanskje vanlig targeted test, det er at man lager tester som man spisser mot spesielle ting. Og det er motsetningen til random test, som er helt tilfeldig. Hvor man bare kaster tilfeldige stimuli på enheten. Og det brukes kanskje mest på data, kanskje. Det er ikke så meningsfylt å ha random test på data, men jeg ser jo det ofte hvis et barn, for et lite barn, sånn, får tilgang til en sånn mobiltelefon eller en skjerm eller noe, så begynner de å fikle og klå og skru og klippe og sånne ting. Og da kan ganske mye rart skje, da. Fordi de opererer da på en måte til helt random. De har ikke noen tanke bak det, de bare klikker, og da kan det kan bli en form for random test.
Ja, det var det lille jeg tenkte å si om sånn generelt om verifikasjon. Så hadde vi jo det her i går, som handlet om tommelfingerregel. Det er jo litt annerledes da, men det er jo på en måte relatert til det samme. Så dette er jo på en måte retningslinjer knyttet spesielt opp mot den verdenen som vi er i med VHDL. Så da lurer jeg på om vi skal ta også gå inn og titte litt på den her før pausen, at vi går inn og titter litt på den testbenken som jeg har lagt ut. Skal vi ta oss og åpne. Vi kan gå inn i Model Sim Project. Den krever jo da, som sagt, som vi sa i går, at vi har denne UVM util tilgjengelig. Og i selve vi har jo da en sånn prosess, en main prosess, som hvor vi gir stimuli. Denne testbenken, den skriver 6 byte, og jeg har ikke laget noen prosedyrer på det, og det med vilje. Jeg kunne jo kanskje ha laget det som en prosedyre, men jeg tror kanskje det ville blitt litt vanskeligere å forstå. Men her gjør vi noe sånn, vi gir en reset. Ser dere, ser dere godt nok, eller? Så er jeg foran her. Ja, men jeg har ikke noe zoom i editoren. Ikke denne her, tror jeg. Pluss? Nei, nå er det på denne drawing-greien igjen. Nei, jeg tror. Windows pluss, mens jeg er i Notepad pluss, i denne editoren. Windows pluss, da, hvor Windows-knappen min da? Jeg har ikke noen Windows-knapp her, jeg. Jo, men jeg har ikke noen Windows-knapp. Ok, det helt umulig å se? Nå må jeg gå lenger frem. Det går. Dere har jo, filen er jo også lagt ut da. Men vi starter med en reset, og så bare sjekker vi noen utganger, og så sjekker verdien av idle, done, no, akk og readbyte. Så jeg sjekker utgangen av modulen, at de har de nivåene jeg forventer etter at reset kjørt. Det koster lite, og det gir jo noe. Hvis jeg mener at de skal bli satt til null, og har fått, eller jeg mener at idle skal være 1, og done skal være 1, og noakk skal være 0, og readbyte skal være 0 etter reset, da får jeg legge en automatisk sjekk på det. Ikke veldig vanskelig, men da blir den sjekken gjort hver gang. Ikke vanskelig å oppnå heller. Så setter jeg delay til 0F til 15, den klokkedivisjonsfaktoren, så nå skal jeg forvente at det blir wave-mønster med den spacingen. Og så skriver jeg 1 byte fra idle uten stopp med akk. Og da setter jeg write-byten til D0. Det er vel en 68, en plass til venstre. Write setter de til 0 og 0, og så genererer jeg puls. Og så sjekker jeg umiddelbart med en gang at done er 0, fordi da skal done gå til 0. Med en gang jeg kicker i gang, så skal done gå av.
Så det sjekker jeg umiddelbart. Og så går jeg over til å vente på at Don blir en. Så her blir jeg stående og vente mens nå operasjonen løper til Don blir en. Og så gjør jeg, når jeg får Don en, så sjekker jeg da at idle er null, fordi nå har jeg kjørt uten stopp, så da skal jeg gå til den der pause-staten, den der hold-staten. Her er litt sånn ekstra ting her. Jeg venter på Don, og så sjekker jeg Don også. Her er det kanskje dobbelt arbeid, men so what? Det er direkte feil. Jeg sjekker den tingen to ganger, først med await, og så med så en gang til. Og så sjekker jeg at jeg ikke har fått no akk. Jeg forventer, jeg har gitt planen her at jeg gir acknowledge. Jeg skal etterpå se hvordan jeg gir acknowledge. Men jeg forventer at denne no-akk ikke er satt. Så forventer jeg at readbyte fremdeles er null, for jeg har ikke lest noen ting. Og så sjekker jeg at en variabel som heter slave-rx, at den er til D0. Det er en mottagersmekanisme som jeg har laget lenger nede. Så vi trenger kanskje ikke å gå i detalj, men nå gjør jeg også... Jeg skriver en byte, og så skriver jeg en byte til. Og her følger jeg kanskje den her første byten, så brukte jeg D0, den der kjente byten vår. Og etterpå så bruker jeg 55AA. Ja, det er kanskje greit nok, for da vil jo den... Det er jo disse kravene mine, da, er det smarte verdier? Fordi det her er nok litt sånn designers test, som jeg bare har gjort i all hast. Altså, for å komme i gang og for å... Så det er nødvendigvis ikke vanntett. Tester en god del. Kan helt sikkert gjøres bedre. Så jeg gjør tre sånne skrivinger på appen, og så har jeg med en liten pause. Nå for nå er jeg jo tilbake i idle. Så har jeg lagt en liten sånn kunstpause her, og så gjør jeg en 3-byte-sekvens til. Og nå er hensikten å dreie over på lesing. Så nå gjør jeg en sånn skriv... En skrive-aksess, og da blir det D1, fordi da, så nå bruker jeg disse mønsterne som vi skal bruke etterpå under virkelig drift. Nå gjør jeg, det her er 68 med en ener i siste bit, altså 68 skiftet til en plass til venstre med ener i minst indikante bit, for å indikere at nå skal vi lese, og så gjør jeg to lesinger, og her... har jeg valgt noen andre data, 83 og 7c, de er vel også sånn komplementære, tror jeg, at jeg får dekket på alle nuller og alle enere. Så jeg gjør her er det seks operasjoner, litt tilfeldig valg kanskje, men jeg gjør fire skriv, to les, kan jeg diskutere hvorfor jeg gjort det usymmetrisk, så litt forskjellige mønstre og litt forskjellige situasjoner, fra idle til hold, tilbake igjen til idle, og litt sånne ting. Så jeg har vel en formening om at jeg har dekket tilstandsmaskinen ganske godt. Og så, det som er spesielt, og som dere ikke har hatt før, det er at normalt sett så hadde jo det nå vært slutt. Men nå har jeg laget jeg sa at jeg har prøvd å bruke en sånn I2C sånn slavemodul, sånn som den her samtidsklokka er jo en I2C slave, en periferienhet. Og denne, men den virker ikke, så derfor så har jeg laget en prosess i stedet. Og den er også helt flat, og denne prosessen og den hovedprosessen, de starter samtidig. Det er jo sånn når vi lager VDL-kode som for syntese, så har vi også mange prosesser. Når dere lager kode, så skriver dere forskjellige prosesser, og de opererer jo i parallell. Så nå har jeg to paralleller som løper parallelt. Så her er det en prosess som starter i tid 0, og så begynner den å vente til SCL går lav.
Så her ser dere jo allerede at den kanskje for enkel, da, fordi jeg ser jo ikke på SDA, jeg ser bare på SL. Så jeg bare bruker SL-klokka for å henge meg på sekvensen. Og så bruker jeg en forløkke, og så, som teller fra 7 til 0, og så venter jeg til SL blir høy, og så sampler jeg denne her SDA inn i en lokal variabel, indeksert med bit, og så venter jeg til SL går lav. Så jeg går egentlig i en løkke og samler opp de 8 bitene som kommer ut, slik at jeg har laget en slags en mekanisme som tar imot dataene. Slik at jeg nå slipper jeg egentlig da å sitte her i testbenken og for det vi har gjort til nå jo at vi sitter i testbenken. Ups. Nei. Det var litt mye der kanskje. Alignment-problemet her. En gang til. Det denne prosessen gjør at han venter på SL, og så venter han til den får høy, og så går den og sampler hva SDA er, og så venter han til den går lav, og så venter han til den går høy, så han ligger her og så gjør avlesninger av SDA for meg, så jeg slipper å gjøre det som en manuell prosess, for jeg kan jo også se her nå at det som jeg mottar er 1101, og det er vel det da. Og så er det 0, 0, 0, 0. Det slipper jeg å gjøre fordi jeg har laget en prosess som gjør det for meg, og derfor så når jeg da, det gjør denne prosessen, og når den da kommer, til, når jeg da er ferdig med, så gjør jeg opp i hovedprosessen, så så sjekker jeg, bruker jeg en sånn check value. Jeg sjekker at det er D0 som er mottatt der ute. Så da får jeg på en måte lukka prosessen mellom det jeg sender og det jeg mottar. Slik at jeg får en kontroll på at, fordi her oppe så putter jeg jo inn ser jeg blind her nå. Ja, jeg setter write byte til D0, og her nede så sjekker jeg at jeg mottar D0. Så jeg kunne ha gjort det enda mer elegant, at jeg hadde hatt en felles variabel som jeg brukte i stedet. Her har jeg skrevet D0 inn i som tall her, og så har jeg skrevet D0 inn som tall her, men det var noe sånn det ble. Det kunne i prinsipp vært en random verdi, som jeg brukte den samme random verdien der og der. Det hadde gått an. Så kunne jeg fått det enda mer elegant. Og fått random testing. Hvis det var et poeng. Så sånn er det egentlig da gjort for alle bytene. Og så er det gjort da litt forskjellig da på skriving og lesing. Fordi dataflyten går jo forskjellig vei. Jeg kan også nevne at på slutten her. I denne så setter jeg så driv her på slutt, det her den første aksessen her jo en skriving, så på slutten så er det jo vi som skal drive acknowledge, og da driver jeg også acknowledge her på riktig tidspunkt, fordi det er en utfordring i den hvis man ikke lager en sånn prosess som henger seg på det som på SDA og SL, så er det en prosess og en utfordring å supplere, for det er jo den drivningen her det snakker om. Det at det nå ligger et lavt nivå her, det er jo testbenken som må gjøre. Fordi I2C-masteren hopper av bussen, setter den i tristate. Og hvis du skal sjekke at du den eventuelle akken eller mangelen på akk, den må komme fra et sted. Og det er testbenken som må gi den, for jeg har jo ingen sanntidsklokke der som kan respondere. Så det er testbenken som må legge ut den. Hvis jeg ikke hadde bygd denne automatiske mekanismen, så måtte jeg ha
plassert denne vridningen exakt på denne tiden, startet her og sluttet her, nærmest ved å måle meg fram. Nå skjer det som en respons på... Så det ser at det ganske sånn enkle midler, så kan man få det her sånn halvintelligent og halvsjekkende. Det her er egentlig bare å skrape litt i overflaten av mulighetene. Og språket er ganske rikt. VDL er et generelt programmeringsspråk som ikke brukes for applikasjonsutvikling. Det brukes som et hardwarebeskrivende språk, som et kildekode for syntese. Og det brukes som et testbenkspråk for å bygge en testomgivelse. Men det brukes aldri til applikasjonsutvikling. Det er et verktøyspråk. Men det er ganske rikt, altså du kan få til ganske mye. Og så har du da det som vi bruker her i denne koden her, at det har innbygd parallellitet. Du kan ha to prosesser som går parallelt. Det kan du også få til i en del andre programmeringsspråk, men der er det ofte mer slik at det er operativsystemet som legger til rette for parallelle prosesser. Men det finnes noe som heter i C-sharp, som dere kan lære i dette kurset i 3. klasse. Der driver det noe de kaller for trådprogrammering, og det er noe av det samme med at man kan ha parallelle tråder. Da er klokken 13.03, så da slår jeg av, og så tar vi en liten pause, og så lurer jeg kanskje på